Prinsippet om universell utforming skal legges til grunn for planlegging i fylkeskommuner og kommuner. For at mål om universell utforming skal kunne inngå i ulike planer, må dette angis i overordnede planer. I kommunene betyr dette at målet må være et overordnet mål i kommuneplanen, og at dette må konkretiseres i retningslinjer for sektorenes virksomhet. Universell utforming av de fysiske omgivelsene er et eget mål, men bidrar også til å oppfylle andre samfunnsmål knyttet til levekår og livskvalitet. Som planmyndighet har kommunene det primære ansvaret for å planlegge og utvikle byer og tettsteder, slik at de blir tilgjengelige og brukbare for alle. Dette innebærer at sentrumsområder bør oppgraderes til universell utforming og utvikles konsentrert med korte avstander mellom ulike publikumsrettede bygninger, uteområder og kollektivtransport. Nye byggeområder skal lokaliseres, planlegges og utformes etter prinsippet om universell utforming. Tilgang til transportmidler er i praksis en forutsetning for deltakelse og likestilling i skole, arbeidsliv, kultur og fritid. Boligområder bør derfor opparbeides med universelt utformede gangforbindelser til kollektivtransport. Videre bør friluftsområder lokaliseres slik at de kan nås til fots eller med offentlige transportmidler. Fortetting og samlokalisering er et arealpolitisk mål og forsterkes nå ved at prinsippet om universell utforming skal tillegges stor vekt. Plan- og bygningsloven stiller klare krav til medvirkning i hele planprosessen fram til politisk behandling. Ulike organisasjoner, brukergrupper eller enkeltpersoner som representerer funksjonshemmede bør derfor involveres tidlig i prosessen. Ved lokalisering av nye byggeområder bør valg av områder bygge på en samlet vurdering av konsekvenser med hensyn til universell utforming. Kommunene bør utarbeide en handlingsplan for universell utforming. Dette for å systematisere og prioritere tiltak. Når temaet er tilstrekkelig innarbeidet i det kommunale plansystemet, er det ikke lenger nødvendig med egne handlingsplaner. Universell utforming er et tverrfaglig tema som må innarbeides og forankres i hele organisasjonen.